Da har jeg gleden av å ønske velkommen til dette webinaret om Norsk bærekraftbarometer. Mitt navn er Bengt Lorentzen. Jeg er høyskolelektor ved Handelshøyskolen BI og partner i Barcode Intelligence. Dette er vårt første resultatslipp av en forhåpentligvis lang rekke av årlige bærekraftmålinger. Dagens sending streames direkte på Facebook og vil bli lagt ut på YouTube i etterkant. Programmet for denne timen er som følger. Etter meg vil instituttleder Line Lervik Olsen si noen ord om BIs fokus på bærekraft. Deretter vil min kollega Pål Silseth gå gjennom detaljene i undersøkelsen og de viktigste resultatene. Etter Pål kommer vår kollega professor Anders Gustafsson med sine kommentarer og betraktninger rundt resultatene. Til slutt kommer Cecilie Staude, også fra vårt institutt, til å snakke litt om kommunikasjon knyttet til bærekraft. Etter faginnleggene vil vi så dele ut den aller første bærekraftprisen til årets vinner. Og utdelingen av prisen vil Pål Silseth stå for. Det vil bli anledning til å stille spørsmål til slutt. Send gjerne inn spørsmålene underveis i sendingen. I over 20 år har Handelshøyskolen BI, Barcode Intelligence og Norstat samarbeidet om forskningsprosjektet Norsk kundebarometer, der vi måler kundetilfredshet og lojalitet blant norske forbrukere. Vi har alltid hatt fokus på å forstå hvorfor forbrukere gjør som de gjør, og hvordan bedrifter bør tilpasse seg kunders ønsker og behov for å bli mest mulig kundeorientert. Med et økt fokus på bærekraft er det derfor naturlig at vi nå søker mer innsikt i hvordan kundens opplevelser av bedrifters bærekraft kan påvirke konkurransesituasjonen blant norske bedrifter. I 2020 har vi derfor for første gang målt hvor bærekraftige norske bedrifter er sett fra kundens ståsted. Totalt 149 bedrifter på forbrukermarkedet er blitt evaluert av sine kunder, og mer enn 6000 personer har deltatt i undersøkelsen. Vi har bedt norske forbrukere vurdere bedrifter de er kunde hos på tre hoveddimensjoner innen bærekraft. 1. Økonomisk bærekraft. 2. Miljømessig bærekraft. Og 3. Sosial bærekraft. Årets resultater viser at bærekraft påvirker lojalitet i flere av bransjene som er målt, og at jo høyere score på bærekraft, jo sterkere er effektene. Til slutt, bærekraft har kommet for å bli, og vi håper og tror at også dette barometeret vil bli like toneangivende i årene fremover som det Norsk kundebarometer har vært i over 20 år. Da ønsker jeg alle velkommen nok en gang, og gir ordet videre til Line. I dag har vi gleden av å presentere resultatene fra Norsk bærekraftbarometer for 2020. For aller første gang har vi målt hvor bærekraftig norske bedrifter er, slik kundene ser det. Ved Handelshøyskolen BI er ansvarlighet en av våre kjerneverdier gjennom forskning, undervisning, drift og i samarbeid med våre partnere, ønsker vi å bidra til en bærekraftig utvikling av samfunnet. Vi jobber derfor systematisk i samsvar med FNs mål for bærekraftig utvikling. Gjennom å dele resultatene fra Norsk bærekraftbarometer er det vår ambisjon å bidra til at norske virksomheter får innsikt i hvordan deres bærekrafttiltak ble oppfattet av kundene. For hvilken effekt har egentlig disse tiltakene på kundenes framtidige atferd? Hvilke områder kan norske bedrifter bli bedre på? De mest effektive bærekrafttiltakene finner vi i krysningen mellom hensyn til mennesker, miljøet og lønnsomhet. Straks skal vi finne ut hvem kundene mener har lykkes best med dette. Med dette gir jeg ordet over til prosjektleder for Norsk bærekraftbarometer, Pål Silseth. Ja, da er det interessant å se hvordan resultatene har kommet ut her. Vi ser som sagt på bærekraft og i krysningen til kundetilfredshet og lojalitet. Og vi har et samarbeid mellom Handelshøyskolen BI, analyse- og rådgivningsfirmaet Barcode Intelligence og Norstat Norge.
Vi tar utgangspunkt i definisjonen fra Brundtland-rapporten, og det vi kan si i forhold til det at bærekraft har blitt veldig koblet opp til miljødimensjon. I det meste som skjer i mediene og hva som blir snakket om, så har miljødimensjonen en veldig sterk forankring i bærekraft. Men det er viktig fra vårt ståsted også for å se hva som påvirker kundeatferd. Og også ta hensyn til de to andre dimensjonene som er på lønnsomhet, altså økonomi, og mennesker, det vi kaller den sosiale dimensjonen. Så i stedet for å spørre om bærekraft direkte, så har vi da utviklet spørsmål som ivaretar de tre hoveddimensjonene. Bærekraft er komplisert. Det er omfattende. I tillegg til de tre hoveddimensjonene, så har da FN 17 konkrete mål med 169 delmål. Det er klart at dette blir vanskelig og uoversiktlig for kundene å håndtere hvis vi skal ta hensyn til alle disse i form av valg og atferd de gjør. Så det er vanskelig å finne et objektivt mål på hvor bærekraftige bedriftene er, og det er vanskelig for kundene da å evaluere det. Og da bruker de litt andre måter å danne sin oppfattelse av. Det vi måler her er jo da bedriftenes egne kunders subjektive oppfatning av hvor bærekraftig de er. Og det er det som er viktig i forhold til å forklare forbrukeratferd. For vi bruker det vi tror er det som også påvirker oss i forhold til atferden. Vi har hatt tidligere undersøkelser som viser at kundene, altså befolkningen, har vanskeligheter med å gi et godt tilbakemelding på bærekraft generelt sett. Men det vi har gjort nå med å konkretisere spørsmål i henhold til de tre hoveddimensjonene, så ser vi at flere er i stand til å besvare spørsmålene, og dermed er vi også i stand til å lage en liste, en rangering over bedrifter på bærekraft sett ifra kundens ståsted. Den sosiale dimensjonen tar hånd om bedriftens samfunnsansvar. Den økonomiske dimensjonen ser på virksomhetens evne til å drive etter prinsipper om åpenhet og ansvarlighet. Den miljømessige dimensjonen ser på produktene og tjenestene, i hvilken grad de ivaretar miljøet, samt hvordan bedriften i seg selv hensyntar miljøet i sin daglige drift. Indeksen som rapporteres er et gjennomsnitt av de tre dimensjonene, og de er vekta likt. Resultatene rapporteres på en skala fra 0 til 100. Jo høyere, jo mer bærekraftig opplever kundene at bedriften er. Da skal vi se på noen hovedresultater. Bengt var innom det at vi har litt over 6000 respondenter som har gitt 15000 vurderinger. 33 bransjer er målt og 149 bedrifter. Her nå kommer vi til å rapportere de overordnede resultatene, mens det finnes utfyllende rapporter i forskjellig format som kan bestilles. Det finner dere informasjon om på nettsiden til Norske Bærekraftbarometer, eller dere kan ta kontakt med Barcode Intelligence AS. Her har vi Norges første rangering av bransjer på bærekraft. De blå søylene her representerer da scoren, altså nivået de ligger på bærekraft. De andre søylene hensyntar noe vi kaller missing, altså i hvilken grad kundene ikke har vært i stand til å besvare spørsmålene. For det er også nyttig informasjon for bedriftene å vite. Dersom bedriftene har høy grad av missing, så betyr det at de ikke har klart å kommunisere til markedet hva de gjør i forhold til bærekraft. For å da få en større effekt i forhold til atferd og lojalitet, er det da nødt til å kommunisere på en tydeligere og enklere måte. Hvis vi ser på bransjene her, så er det bankbransjen som kommer best ut, med en score på 67,8 poeng. Mens nederst så har vi da strømmetjenester som kommer ut med 46,2. Og det er veldig stor variasjon her blant bransjene. Det er også ekstrem variasjon innad i bransjene. Så noen bedrifter har vært mye flinkere til å sette dette på kartet enn andre. Hvis vi ser på evnen vår til å svare på disse spørsmålene, så er det innenfor bilforhandlere at de fleste har klart å svare. Der er det under 5% som ikke har klart å gi en tilbakemelding på bærekraft. Mens hvis vi for eksempel ser på optikk, så ligger den over 25%. Og det betyr at vi har ikke noe forhold til, eller mange da,
har ikke et forhold til hva bedriftene gjør på dette området, og dermed vil heller ikke dette påvirke valgene vi tar. Som igjen da fører til at vi ikke får snudd, kan du si, dreid adferden vår over i en mer bærekraftig retning. Toppen av lista i år og vinneren av Norsk bærekraftbarometer 2020 er Sporveien T-banen, etterfulgt av Sporveien trikken og med Tesla på tredjeplass. Alle de tre er jo egentlig tydelige på miljødimensjonen i produktene og tjenestene de selger. Og vi skal høre etterpå litt om hvordan Sporveien tenker og hva de har gjort i forhold til å drive etter bærekraftige prinsipper. På plass 4 og 5 så finner vi sparebanker, både i Eika-alliansen, altså Eika-gruppen, og i Sparebank 1-systemet. De vet vi også skårer høyt i forhold til det å ta lokalt samfunnsansvar. Så det er ulike måter man kan bidra med på å komme høyt på bærekraftskår. Og det vi ser at for disse bedriftene her, så betyr bærekraft mye i forhold til hvilke valg kundene tar. Altså det betyr mye i forhold til lojaliteten. Ellers så er det flere store, kjente bedrifter som ligger høyt her oppe. Norsk Tipping har jo blant annet sitt samfunnsansvar med å dele ut penger til lag og foreninger, og får sannsynligvis mye kredd i forhold til det. Hvis vi går til bunnen av lista, så er vi på score helt ned på 38,5. Og det kan vel egentlig karakteriseres som litt katastrofalt. Så gitt at bærekraft da påvirker kundenes valg, så vil alle disse 15 nederste og enda flere få utfordringer i forhold til at de kan miste markedsandeler dersom konkurrentene blir opplevd som mer bærekraftige. Vi har en del varehandelsbedrifter som ligger her, i tillegg til strømmetjenester, også TV-distribusjon og bredbånd. Varehandelen som ligger nederst her er nok gjenkjent litt med billige produkter. De har også hatt noen utfordringer i henhold til produksjon med ansatte. Så det er flere, kan du si, argumenter til hvorfor de ligger lavt. Men dette er ikke bra for bedriftene, sett i et lengre tidsperspektiv. De vil sannsynligvis tape markedsandeler. Bare for å ta et eksempel på varehandelsbedrifter, så er det veldig stor forskjell mellom Vinmonopolet, som topper, kan du si, den lista her, og Nille, som kommer på bunn. Det er over 20 poengs forskjell, kan du si, innen de en og samme kategori. Vinmonopolet har jo vært tydelig på sitt samfunnsansvar. De kommuniserer det i butikk, de kommuniserer det ellers også. Og da vil kundene også oppleve bærekraftsatsingen din på en helt annen måte enn for eksempel Europris, Nille, Normal, Clas Ohlson, som kanskje ikke har vært like flinke til å hensynta dette i sin kommunikasjon. Og grunnen til at dette er viktig, det er at hvis vi setter bærekraft inn i en teoretisk kontekst og ser på hva det påvirker, så har vi gjennom forskningen vår sett at bærekraft har en sterk sammenheng med hvordan vi opplever bedriftens omdømme. Det er enda sterkere sammenheng med det vi kaller affektiv tilknytning, som er en emosjonell lojalitet. Det betyr vi liker bedriften, jeg identifiserer meg med hva bedriften står for. Der er det en veldig sterk sammenheng mellom bærekraft og den dimensjonen. I bankbransjen så har vi også sett at bærekraft korrelerer veldig høyt med tillit, som er en viktig lojalitetsdriver i bankbransjen. Det vi har fokusert på her nå i denne undersøkelsen er bærekraft, tilfredshet og lojalitet, og vi skal komme litt tilbake til sammenhengene der. Men det vi har opplevd de siste årene er at bærekraft får en stadig viktigere, kan du si, drivereffekt av lojalitet og tilfredshet enn den har vært tidligere. Så vi er i startgropa her, og jo flinkere bedriftene blir til å fokusere på hva de gjør på bærekraft, jo sterkere vil denne attributten komme inn og påvirke adferden vår som kunder. Så de bedriftene som ligger langt bak her nå og ikke har satt i gang tiltak, de kan hende at de begynner å få det travelt. Litt facts i forhold til kjønn, så vet vi fra tidligere år at kvinner er mye mer opptatt av bærekraft enn menn. Vi ser også her i det vi kaller samvariasjonsanalyser, at man har en høyere grad av samvariasjon med kvinner på lojalitet enn for eksempel menn.
Så kvinner mer opptatt av det, og de tar også mer bærekraftige valg. Hvis vi ser på alder, så det litt interessant, for der det mange av oss som har et inntrykk av at det de yngste kundene som mest opptatt av bærekraft. Og det de yngste kundene som tenker mest bærekraft når de gjennomfører valg, altså sin adferd. Tidligere undersøkelser vi har gjort, så tyder det på at det ikke stemmer. Og årets tall viser også med tydelighet at jo høyere alder, altså jo eldre man jo større påvirkning har bærekraft i forhold til valgene våre. Så det slår kanskje gjerne litt den myten om at det de unge som skal dra dette videre. De eldre minst like opptatt av det, og de har kanskje også i større grad økonomi til å ta mer bærekraftige valg. Vi ser også at de eldre har generelt et bedre inntrykk av bedriftene enn de yngre når det gjelder bærekraft. Helt til slutt så må vi si at det veldig stor variasjon i resultatene. Mye større enn hva vi har sett på for eksempel kundetilfredshet og lojalitet. Det betyr at bedriftene må finne ut hvorfor og hva det vi skårer lavt på, og så komme opp med strategier på hva de skal gjøre for å heve skåren. Det samme gjelder det vi ser på missing, altså den ubesvarte andelen. Når den høy, så vil heller ikke folk ta valg basert på bærekraft. Så vi har en jobb å gjøre med å informere marked i en større grad på hva vi gjør i forhold til bærekraft. Det vi vet også, det at hvis du klarer å koble dimensjoner med bærekraft inn til kjerneproduktet ditt, så vil du også få større effekt enn om vi snakker om bærekraft generelt. Så vi må prøve å synliggjøre nytteverdien til meg som kunde på hva du gjør i forhold til bærekraftsatsing. Vi vet også at effekten av bærekraft varierer mye. Det store bransjeforskjeller, og i de bransjene hvor vi skårer høyt, så sammenhengen sterkere enn den i de bransjene hvor man skårer lavt. Det betyr også at hvis bedrifter i de bransjene som skårer lavt begynner å forbedre seg, så vil du som ikke forbedrer bærekraften din faktisk falle ifra, altså du vil bli valgt bort. Så den dagen det blir lettere for forbrukerne å vite hva bedriften gjør på bærekraft, det blir lettere å sammenligne, så vil det også føre til at markedet tar mer bærekraftige valg, og de bedriftene som da ikke følger med, de vil falle av. Det forskjeller på demografi, det kjønn og alder har vi sett på, men også ikke minst hvor opptatt du av miljøbiten eller ikke. Så her det veldig store forskjeller ute i det vi kaller segmenter i markedet. Og for å ha kontroll på hva du skal kommunisere til hvem, så du da nødt til å gjennomføre større undersøkelser for at du får kartlagt dette på hvordan dine kunder ser på akkurat din bedrift. Det mange bedrifter som har et stort forbedringspotensial. Når vi startet Norsk kundebarometer for 25 år siden, så var det mange bedrifter som lå langt nede. De aller fleste har klart å heve seg, så generell kundetilfredshet nå mye høyere enn den var før. Det samme vil vi anta kommer til å skje på bærekraft. Nå vil vi være med på å sette fokus på dette. Vi har målt det, og da vil vi også hjelpe bedriftene til å forstå mer av hvordan de kan bli oppfattet mer bærekraftig, hvilke strategier skal de ta for at kundene skal følge etter det. Dette ikke noe som dere kan vedta i dag og så få effekt av i morgen. Det å omstille seg i en mer bærekraftig retning tar lang tid. Både når det gjelder systemer internt, når det gjelder opplæring av ansatte, når det gjelder produktene i seg selv, men ikke minst så dette også basert på bedriftskultur. Og kultur ikke noe du klarer å endre over natta. Så dette tar tid, det ikke noe å vente med, det bare å begynne, for det en omfattende prosess. Som Bengt sa tidligere her, bærekraft har kommet for å bli, og vi ser av våre analyser at det blir viktigere for kundenes valg i fremtiden. Og jo flere bedrifter som blir opptatt av dette, og det blir enklere for kundene å velge bærekraftige produkter og tjenester, så vil viktigheten av bærekraft bare bli enda tydeligere. Sannsynligvis så snakker vi om at hvis du ikke opprettholder eller klarer å komme deg opp på en minimumsnivå på bærekraft, så vil du sannsynligvis bli valgt bort som leverandør av flertallet av kunder. For de aller fleste kundene uttrykker at de villige til
å endre seg i en mer bærekraftig retning. Vi sier også at de, at de ønsker å kjøpe færre ting enn de gjorde før i forhold til hensyn til miljø. Med dette så setter vi over til Anders Gustafsson i Sverige, som skal se enda litt mer i detalj på effektene av bærekraft. Så da ser vi foreløpig. Takk for meg. Takk så jättemycket. Jätteintressant tycker jag. Och som sagt, jag sitter ju i Sverige då, så ni får ursäkta att jag pratar svenska. Tyvärr kan jag inte norska. Men jag kanske lär mig. Jag har i alla fall fått uppgiften att försöka att förklara skillnader, varför det ser ut som det gör när det gäller hållbarhet eller bärkraft. Och som sagt, jag heter Anders Gustafsson, jag är forskningsprofessor på BI. Och jag tänkte jag skulle börja med att gå tillbaka en liten sväng till vad vi faktiskt mäter. Och precis som Paul har poängterat och även Bengt har poängterat, så tittar vi på upplevd corporate social responsibility, eller upplevd hållbarhet. Och vi fokuserar på tre olika dimensioner. Det är ekonomi, den sociala eller samhällsdelen och miljöaspekten av corporate social responsibility. Och om man nu ska titta på det här rent krasst, så har faktiskt inte så värst många studier gjorts inom det här förut. Jag har letat och försökt hitta index som har mätt på andra länder. Jag har inte hittat den. Det är säkert någonting som kommer. Men ska man titta på hur företag som ligger i framkant resonerar, så säger de att det här med hållbarhet är någon form av license to operate. Det vill säga att det är någon form av existensberättigande som man på något sätt ska förvänta sig av ett företag. Det är liksom berättigande till att man finns. Och ska vi då börja titta lite grann på resultaten som sådana, så pratade Bengt om de här, att vi har banksektorn som ligger allra högst. Vi har medlemsorganisationer som till exempel cykeluthyrning. Vi har skadeförsäkringar, bilförhandlare, hotell och persontransporter. Alla de här ligger väldigt högt. De ligger en standardavvikelse över snittet, vilket är bra. Ska vi då titta på om 67 som betyg eller score, om det faktiskt är bra, så finns det ju rätt så mycket potential uppåt. Det finns en stor potential att faktiskt fortsätta upp från 67. Och det kan man jämföra med de här kundtillfredsställelsemätningarna som man gör. Tittar vi neråt så har vi kläder, vi har bredband, näthandel, övrighandel, kiosk och strömmetjänster som ligger en standardavvikelse under medel, som då får betecknas som dåligt. Det är intressant i sig. Och det som kanske är mer intressant i det hela, det är att titta på vad får det från påverkan på kunders beteenden. Och som ni ser då, så har jag de här hållbarhetsindexerna finns i den här bärkraftsscores-kolumnen. I den här kolumnen som det står impact on loyalty, det är helt enkelt mätt om det faktiskt har en påverkan på lojalitet, om man blir bättre på hållbarhet. Så att det samvarierar. Alltså att hållbarhet samvarierar med lojalitet. Och tittar man då på de här som industrierna som gör potentiellt bra grejer, så ser vi att det finns en stor påverkan, en signifikant påverkan på lojalitet. Det vill säga att om de här företagen inom de här sektorerna blir bättre på hållbarhet, så kommer lojaliteten att öka. Det är ungefär samma mönster på kundförställelse. Men vi ser också att det finns några som har icke-signifikanta påverkan på lojalitet. Det vill säga att de kommer inte att påverka kundernas uppfattning om de förbättrar sig. Det är intressant. Tittar man på de här
företag som ligger långt ner i hållbarhet, så har de flesta företagen inte en signifikant påverkan på lojalitet om de blir bättre. Också jättespännande. Den enda som skiljer sig lite grann, det är näthandeln. Och då börjar man ställa sig frågan, vad beror det här på? Och som sagt, vi har precis fått de här resultaten, men man kan spekulera vad det beror på. Och det vi då kan stödja oss i, det är ju tidigare forskning. Och tidigare forskning säger att i branscher där kundupplevelsen av någonting påverkar, det är branscher som har låga bytesbarriärer eller någon form av monopolsituation. Så att om det här hållbarhet eller kundnöjdhet eller andra kundupplevelser ska påverka, så ska det vara i branscher som är väldigt konkurrensutsatta. Så att det som man kan tänka sig skiljer mellan de här företagen som går bra jämfört med de som går dåligt, det är företag som har lite högre bytesbarriärer. Det behöver man inte bry sig lika mycket om vad kunderna tänker. Utan där håller man ju kunderna fast oavsett om man är bra eller dålig på hållbarhet. Så att jag kan tänka mig att i branscher som till exempel leverantörer av bredband, där har du en leverantör som kan vara väldigt svår att byta ut. Det kommer man kanske inte påverka lika mycket. Däremot branscher som har stor konkurrens, ligger nära kunderna, där kommer den här hållbarhetsindexerna att vara mer påverkbara. Någonting annat som Paul sa som jag kanske inte riktigt håller med om fullt ut, det är att det här kommer att ha stor påverkan i alla branscher. Och varför jag säger det här, det bygger lite grann på vad Karlmodellen säger. Karlmodellen är en modell som delar in vad du levererar till kunder i baskrav, i prestationskrav och i excitementkrav. Om hållbarhet är ett baskrav, du måste leverera det, så kommer det inte påverka lojalitet i någon högre omfattning. Däremot, om du blir sämre i hållbarhet, så kommer det ha en gigantisk påverkan på hur folk beter sig. Så att om du befinner dig i en bransch där hållbarhet är ett baskrav, som jag kan tänka mig till exempel när det gäller att hyra ut cyklar, det kommer inte hållbarhet ha en påverkan på kundlojalitet. Däremot i branscher där det är konkurrensutsatt och vi inte har nått någon topp än, där kommer hållbarhet ha en stor påverkan på kundlojalitet. Det här förklarar en del varför det skiljer i resultaten, där vi visar att alla branscher har inte en stor påverkan mellan hållbarhetsdimensioner och lojalitet. Den andra, eller tredje, aspekten jag skulle vilja lyfta i det här, det handlar om vad är det för någon tjänst eller produkt du faktiskt levererar. Och rent teoretiskt, så när en kund utvärderar en produkt eller en tjänst, så tittar man på search qualities, man tittar på experience qualities och man tittar på credence qualities. Så att om man nu ska liksom fundera på vad är det jag levererar, så kan man fundera på om jag ligger högt på experience, det vill säga att upplevelserna påverkar väldigt mycket hur jag utvärderar en tjänst. Eller om search, det vill säga att jag ska köpa mig en bil. Då har ju de här produktvärdena där jag börjar leta efter vad kostar bilen, vad är det för tillförlitlighet på bilen, vad är det för bränsleekonomi, etc. De kommer att påverka väldigt mycket hur jag utvärderar produkten. Och sen har vi
någonting som man pratar om credence quality, och det handlar väldigt mycket om man upplevs vara en bra leverantör på olika aspekter, och det som ligger närmast är ju den här effective commitment, det vill säga att någon form av jaga den kunden eller den, det är ett företag som tar bäst hand om mina kunder. Så beroende på vad som är viktigt när kunden väljer, om det är search, om det är experience eller credence, så kommer det här att ha en stor, alltså kommer hållbarhet ha en stor påverkan på lojalitet. Och det hänger också ihop med om det är lätt eller svårt att utvärdera kvalitet. Så att tjänster som ligger högt på credence, det vill säga att man ska uppleva som en tillförlitlig samhällsaktör, där kommer samhällsansvar ha väldigt stor påverkan på lojalitet. Jag tror att vi kommer att ta frågor i slutet. Jag hade inte tänkt att prata så jättemycket, men jag försökte förklara teoretiskt vad som pågår. Däremot så ska jag lämna över ordet till Cecilia Staude, som också kommer att prata mycket mer om kommunikation. Tack för det, Anders. En viktig faktaupplysning i det som handler om bærekraftig utvikling, er at det er et voldsomt gap mellom holdning og atferd. Selv om veldig mange av oss i dag uttrykker bekymring for klima og miljø og hvordan det vil gå i fremtiden, og mange av oss har en positiv holdning til en mer bærekraftig fremtid, så er det faktisk bare et lite knippe mennesker som har tatt et bevisst valg til å leve mer bærekraftig. Og der har vi jo en stor utfordring, da vi er i mange tilfeller helt avhengig av en atferdsendring for å få til det vi ønsker å få til i dag. Og her har vi jo en kommunikasjonsmessig utfordring, for veldig mange føler seg i villrede og synes det er vanskelig å få oversikt over hvilke produkter og tjenester som er bedre og mer bærekraftig enn konkurrerende produkter. Så her har jo spiller jo næringslivet en veldig viktig rolle i å få sine historier ut. For det er et økt informasjonsbehov blant forbrukere i dag. Bare 20% mener at de får den informasjonen de trenger, som gjør at de kan være sikrere på å ta riktige valg. Ferske studier også sier at det er 7 av 10 forbrukere som synes det er vanskelig å vite om det ene produktet sammenlignet med det andre er bærekraftige. Så der har næringslivet en rolle. Næringslivet må bli flinkere selgere. Det uttrykte også Erna Solberg på en konferanse for en tid tilbake, at norsk næringsliv gjør veldig mye bra på bærekraft, men vi er elendige til å få historiene ut. Og det er en jobb som må gjøres. Og bærekraft er et vanskelig og omfattende begrep for veldig mange, og vi står i fare for at folk faller av hvis de ikke forstår hva dette handler om på en enkel måte. Og i mangel av informasjon fra næringslivet, så er det jo media som får en viktig rolle i å være informanter. Det være seg oppslag i aviser eller oppslag på TV. Veldig mye av det som kjennetegner den type historier er basert på at man teller ned til dommedag. Og det er ingenting som oppleves mer skummelt for oss forbrukere enn at verden skal gå under. Det er også et stort problem blant de yngre forbrukerne, som kanskje er viktigere enn oss som er eldre, til å få den bærekraftige utviklingen til å gå i den retningen vi ønsker. Og vi vet jo fra studier at det er en del barrierer. Klimakommunikasjon er vanskeligere i mange sammenhenger enn annen type kommunikasjon. Og noen av de barrierene som vi som forbrukere opplever som en hindring, er at veldig mye av de historiene som formidles blir for langt unna oss. Og mange historier også bærer preg av dommedagsprofetier. Det er vi lei av.
Vi ønsker heller å forholde oss til historier som oser av optimisme og håp for fremtiden. En annen barriere er jo at det er konflikt i mange tilfeller mellom hva vi vet og hva vi gjør. Der viser jo studier også, og det nevnte jeg jo også i stad, at vi snakker varmt om bærekraft, og det er vi opptatt av og sånn, men det er lommeboka som i mange tilfeller fortsatt ligger til grunn for hvilke valg vi gjør. Men vi har jo mange indikasjoner som tilsier at bærekraft som parameter vil spille en viktig rolle når vi som forbrukere skal ta valg i fremtiden. Og den utviklingen vil nok gå raskere enn det mange av oss tror. Men for å ta utgangspunkt i det gapet, så er det jo viktig å formidle historier som folk kjenner seg igjen i. Hva er det, what's in it for me, hvis jeg velger dette produktet eller denne tjenesten kontra noe annet? Vi vet jo at vi har en tendens til å velge de produktene eller de tjenestene som tilfredsstiller akkurat den nytteverdien vi har. Så vi må bruke disse barrierene som utgangspunkt for å formidle historier. Finne løsninger som møter de utfordringene kommunikasjonsmessig. Og da har vi jo også en del parametre som er viktige der. Kraften i sosiale medier trekkes frem. Man tror at de sosiale mediene mer enn de tradisjonelle massemediene er kanaler å bruke for å påvirke ikke bare holdninger, men for å påvirke til en atferdsendring. Bruke positive rammer, formidle historier om en fremtid som er bra, fungerer ofte bedre enn at man har den dommedagen over seg. Og her ser vi også at store mediehus, både internasjonalt og her hjemme, endrer både språkbruk og billedbruk rundt klimakommunikasjon. Fokuserer mer på muligheter og de som direkte berøres, og har en vinkling som bærer mer preg av at det er et håp for dem som gjør noe. Historiefortelling er viktig, og for ikke minst fokusere på tiltak som det er forholdsvis enkelt for oss å gjøre noe med. Vi som forbrukere trenger hjelp til det, og her må næringslivet bli bedre. Det er jo mange av disse bedriftene som er med i bærekraftsbarometeret vårt, som gjør veldig mye bra på kommunikasjonssiden. Sporveien er en aktør som skårer høyt på mange parametre i undersøkelsen. De synliggjør på bra måter hvilket fokus de har på bærekraft. Både på nettside og i ulike kontor i sosiale medier. Sparebank 1 er en annen aktør som skårer høyt. De er også et selskap som er rangert veldig høyt på en fersk undersøkelse som kartlegger 100 børsnoterte selskaper. Og de trekkes frem som en foregangsbedrift på grunn av deres evne til å inkludere bærekraftsinformasjon i mye av de strategiene som de gjør. Andre er også flinke til å ta sin del av ansvaret. OBOS, som er med i undersøkelsen vår, gjorde jo stor suksess med appen Den snille naboen under koronaen. Eika-gruppen kommuniserer tydelig hva de gjør rundt hvilke fond pengene våre plasseres i. Og Kiwi har gjort veldig mange eksempler som viser at man bryr seg ved å kutte priser på varer i perioder der folk kanskje trenger det. Alt dette er tiltak som bidrar til å påvirke holdninger. Vi vet at krav til bærekraftsrapportering gjør seg også gjeldende. Norsk næringsliv fremover må være veldig tydelig på hva de gjør på bærekraftssiden. Det kan ikke bare kommuniseres ved hjelp av et avsnitt i en årsrapport. De som trekkes frem som de mest troverdige innen å ta bærekraft på alvor, er de som har egne rapporter. Og der er det jo tydelige krav til hva som skal være i en sånn rapport. Kommunikasjonsperspektivet er vesentlig her. Det handler om tilgjengelighet på informasjon, brukervennlighet. Det som står i rapporter må samsvare med den informasjonen som ligger på Facebook, på Instagram, på nettside.
Og det å formidle enkle historier, bruke fortellingsteknikk og infografikk for å lettere skape forståelse. Det er viktige poeng i sånn rapportering. Og der har vi jo mange som er med i undersøkelsen vår her på BI også nå, som har egne bærekraftsrapporter, som blir da et bevis på at selskapet gjør analyser av forhold og faktorer som har betydning for samfunnet vårt i et lengre perspektiv. Det er det det handler om. Her ser vi også at DNB, som er med i vår studie, rangeres faktisk som nummer 3 etter Equinor og Borregaard på en bærekraftsrapport til etterfølgelse. Den er hentet fra den studien Bærekraft på børs, som ble gjort nå nylig. Men til tross for at det gjøres veldig mye bra, så er det en lang vei å gå for veldig mange. På den studien Bærekraft på børs, så er det bare 14 av de 100 største børsnoterte selskapene i Norge som får toppscore for sin bærekraftskommunikasjon. Og når det er utgangspunktet, så er det mer å hente. Næringslivet må ta dette på alvor. Hvis ikke vi gjør det og klarer å få formidlet dette ut, så blir det veldig vanskelig å få forbrukere til å velge en mer bærekraftig retning på sine forbruk. Så da gir jeg ordet tilbake til deg, Paul. Takk, takk. Skal vi se. Da skal vi ha utdeling av den første bærekraftsprisen. Jeg tror vi skal, i koronatider med smittehensyn, så skal vi bytte litt plass så du kan stå innerst. Så da ønsker jeg velkommen til konsernsjef i Sporveien, Cato Hellesjø. Det er en stor glede å kunne overrekke bærekraftsprisen 2020. Det er vel fortjent. Dere har en viktig samfunnsoppgave å løse for å holde Oslo i gang. Så det er bare å ta det med videre. En fin gest til de ansatte i hele organisasjonen. Så tenker jeg det kan være fint å høre hvordan dere jobber litt med det og hva dette betyr. Så da gir jeg ordet til deg. Tusen takk. Før du går så har jeg bare lyst til å gi deg en hilsen tilbake, nemlig vår årsrapport for 2019 i Sporveien, som har tema mer bærekraftig kollektivtrafikk for pengene. Tusen takk. Jeg skal lese. Dette synes vi i Sporveien naturligvis er kjempestas. Vi er stolte og ydmyke over å være det første som får bærekraftprisen. Vi har hatt fokus på bærekraft i Sporveien lenge. Vi feiret i fjor 125-årsjubileum for at trikken i Oslo ble utslippsfri. Og vi ser også, som det har vært inne på tidligere her, at det er det langsiktige arbeidet som gir resultater. Vi har måttet jobbe spesielt på de skinnegående virksomhetene våre kontinuerlig i forhold til å gjøre, ha økonomisk god virksomhet og i tillegg miljøvennlig. Vi har også gjennom de siste årene hatt økt vår fokus på bærekraft, og vi har ikke minst etablert noen egne kjerneverdier knyttet til bærekraft, som vi ser her, og som vi er, som passer godt til vår virksomhet, nemlig at vi skal lage gode, smarte turer, smarte reiser, effektive reiser. Alle våre reisende skal oppleve at de har en god tur, en god reiseopplevelse, sånn at de velger å reise kollektivt, at de har en ren tur, at vi anstrenger oss for å ha en miljøvennlig reise, at vi oppfører oss godt i forhold til folk rundt oss, at vi skal være god nabo, at vi er ordentlige folk ansatte i Sporveien, driftige folk som driver og sørger for å leve opp til vårt motto om mer kollektivtrafikk for pengene. Litt mer kollektivtrafikk for pengene i morgen enn det vi klarte i går, altså en kontinuerlig forbedring, og at vi er skikkelig folk. For å ha veldig fokus på dette, så har vi også tatt noen av FNs bærekraftsmål som passer spesielt for oss i Sporveien, som vi dyrker spesielt i vårt kontinuerlige arbeid. Jeg er også sikker på at resten av Oslo kommune, som jo eier Sporveien, så er stolte i dag. Vi har hatt fokus på bærekraft i Oslo kommune gjennom flere år. I fjor var Oslo Europas miljøhovedstad,
og har måtte anstrengt oss for å legge til rette for effektive kollektivreiser og være en effektiv og miljøvennlig grønn by. Og jeg vil også naturlig trekke frem i dag den samhandling vi står for i Sporveien mellom alle ansatte. Bedriftsdemokratiet ligger i ryggmargen vår, og også har et felles samarbeid for å nå målene om å skape en god og effektiv miljøvennlig kollektivtrafikk også i årene fremover. Så igjen, tusen takk for denne prisen, den vi stolt av. Den inspirerer oss til fortsatt å jobbe systematisk med dette, og jeg gleder meg til å komme tilbake og dele den med alle ansatte i Sporvei. Takk skal du ha. Ja, vi har 10 minutter til Q&A's. Nå det litt begrenset hva vi klarte å si her på de 15 minutter jeg hadde, så det ligger veldig mye mer informasjon i de rapportene som ligger tilgjengelig. Og det blir lagt ut resultater for alle 149 bedrifter, samt bransjeinndeling på hjemmesiden til bærekraftbarometeret på BI. Og der er det bare å gå inn nå i etterkant. Det vil bli lansert vel klokka 11, så kommer de resultatene ut på alle. Vi har noen spørsmål her. Nå tror jeg jeg skal lese opp spørsmålene, skal jeg prøve å svare på det. Er det laget noen standardparameter som gjør at samfunnet kan sammenligne bedrifters bærekraft? For eksempel hvor stort karbonavtrykk ulike enheter har. Nei, og dette er noe vi savner. Og jeg tror dette er noe forbrukerne trenger for å kunne fatte bærekraftige valg. Sånn som det er i dag, så er det vanskelig for oss å få oversikten av hva de ulike bedriftene i de ulike bransjene gjør, for det finnes ikke noen standardrapporteringssystem på det. Dette er jeg sikker på vil komme. Myndighetene kommer sikkert med sine krav, og den dagen det blir lettere å sammenligne, så vil også bærekraft bli viktigere i forhold til de valgene vi kommer til å ta. Så jeg savner mer standardiserte målesystem som gjør det enklere for oss som kunder å kunne ta mer bærekraftige valg. Men per i dag så er det ikke bra nok. Hvordan er aldersfordeling på respondentene versus funn alder? Er det flere eldre som har svart på undersøkelsen? Og nedenfor hvor mange intervjuer er gjennomført per bedrift? Vi følger samme opplegg som Norsk kundebarometer. Det ringes tilfeldig rundt i Norge. Så respondentene som har svart skal da gjenspeile den alderssammensetningen som er i samfunnet for øvrig. Nå husker jeg ikke alle tallene i hodet, men her vil det også foreligge detaljert informasjon i de rapportene vi kjører ut. Hvor mange som har svart per bedrift, så er det sånn at vi igjen følger samme prinsippene som Norsk kundebarometer, også hvilke bedrifter som er målt. Der plukker vi ut de bedriftene som på en måte inngår i det vi kaller den norske handlekurven. Vi skal måle de største bedriftene i de viktigste bransjene, der hvor vi som forbrukere legger igjen penger. Det er sånn vi har laget lista over de bedriftene som er målt. Så bedriftene har ikke selv bedt om å komme med inn på den lista, men det er valgt ut ifra et kriterie på at vi ønsker å måle de 70% største aktørene i de viktigste bransjene. Hvis undersøkelsen er landstrekkende, og da om det er rart å spore en T-bane som vinner de bare i Oslo, ja, det er riktig at de er i Oslo, men undersøkelsen er landstrekkende i den form at vi ringer ut til hele landet. Men det er klart at flertallet av respondentene som har svart på sporveien, både T-bane og trikk, er jo selvfølgelig i Oslo og Viken området. Når det er sagt, så er jo sporveien vel den største kollektive bedriften i Norge, målt i forhold til antall reisende. Og når det da er størst, så vil det også være naturlig å måle i bransjen. Så det er ikke sånn at alle bedriftene vi måler nødvendigvis må være til stede i alle fylkene våre. Men det er de største og viktigste i hver bransje vi måler. Så har vi et spørsmål her på Sustainability Brand Index, måler norske forbrukers oppfatning av hvor bærekraftig merkevare er. Og opinion, fersk undersøkelse for brukere av bærekraft, forteller 7 av 10 at de ikke klarer å komme på en eneste bærekraftig norsk bedrift. Ja,
Hvorfor har ikke vi de samme funnene, og hvorfor har ikke vi de samme bedriftene som Sustainable Blend Index? Jeg vet ikke hvordan de velger ut bedriftene, men jeg vil anta at det en opinionsundersøkelse hvor de spør befolkningen generelt på hvilke bedrifter de mener mest bærekraftige. Dette vi har gjennomført en kundeundersøkelse. Og kundene har som regel større forutsetninger for å vite hva bedriftene gjør enn hvis du spør markedet generelt. En annen ting, og det var vi litt innom, det at hvis du spør om bærekraft generelt sett, så det så komplekst og stort at kundene ikke i stand til å svare på det. Så det vi har gjort for å få ned den andelen som ikke kan svare, det å konkretisere spørsmålene i forhold til de tre hoveddimensjonene. Og jo mer konkret spørsmålene jo enklere har kundene, forbrukerne, til å svare på det. Så vi har det målesystemet vi har satt i gang ser ut til å fungere bra i forhold til at kundene i stand til å svare på det. Med tanke på kommunikasjon, ettersom selve begrepet bærekraft så diffust og alle legger ulike ting i det, vil det ikke være mest hensiktsmessig for selskaper å snakke minst mulig om bærekraft eksplisitt, og heller snakke om konkret om hva de gjør innenfor miljø, sosiale forhold, generelt positive bidrag til samfunnet. Jo, vi mener at de bør konkretisere innholdet. Og helst hvis du klarer å koble det til ting som påvirker meg som kunde. Altså det positive ting med kjerneproduktet, for eksempel har bærekraftige produkter lengre holdbarhet enn mindre bærekraftige produkter, så må det kommuniseres for det påvirker det meg og hvordan jeg agerer. Og konkretisere det i forhold til de tre hoveddimensjonene kan også være nyttig. Også hva du gjør i forhold til bidrag til samfunnet generelt sett. For du får ikke effekt av det uten at du har kommunisert det til markedet. Da kommer Cecilie inn på kanten her, så vi kan ta neste. Ja, jeg så det var et spørsmål rundt dette med at næringsliv må bli bedre selgere, og spørsmålet da hvorvidt man fort da kan havne i en kommunikasjonsform som kanskje oppfattes mer som grønnvasking enn en reelle initiativ, og det jo en eksempel vi ser på veldig mange, i veldig mange sammenhenger, bedrifter som kommuniserer enkelt initiativ som ikke forankret i en total strategi. Mye av det vi fokuserer på i kursene våre her på BI jo at for å kunne si at du virkelig jobber med bærekraft, så må bærekraft forankres i forretningsmodellen din. Og man må tilfredsstille visse nivåer fra å rydde opp i eget hus til å se på leverandører, til å se på produktportefølje og forretningsstrategi. Så kommunikasjonen må forankres i det totale, mer enn at enkeltinitiativ det som vektlegges, selv om det også fra tid til annen kan selvfølgelig fungere. Når det gjelder det spørsmålet fra deg, Christian, så viser jeg da til en studie som gjort av The Governance Group om hvor man kartlegger 100 norske børsnoterte selskaper rundt hvordan de rapporterer på bærekraft. Det være seg rapporterer på mulig risiko, rapporterer på investorperspektivet og rapporterer på kommunikasjonsperspektivet. Og i den rapporten går det jo ikke noe inn på det bakenforliggende. De har ulike kriterier som ligger til grunn for den rangeringen. Så der må du nesten gå inn og lese mer om det selv. Det blir et veldig stort spørsmål. Ja. Ja, kunder og forbrukere. Ja. Altså, alle kunder jo forbrukere. Men forbrukere, da kan vi snakke om det mer som en generell gruppe, mens kunder da jo aktive kunder hos en spesifikk bedrift. Da. Ja, en målgruppe kan du si, som du påvirker til å utløse en eller annen handling. Det jo en kunde, mens forbruker hos alle. Ja. Ja. Jeg tror jeg vi hadde en ting jeg glemte å svare på her, som jeg sa. Vi stopper på 100 respondenter per bedrift, så det gjennomført 100 intervjuer per bedrift som målt her. Noen få har litt flere, men vi har da minimum 100 per stykk. Ellers så hadde de et avslutningsspørsmål her, eller? Nei. Da tror jeg skal bare avslutte med å si at resultatene de ligger da ute. Det mulig å bestille mer detaljerte rapporter.
Vi sitter på massevis av informasjon som relevant for bedriftene som vil bli bedre. Så da tror jeg bare skal avrunde med å takke for oppmøtet. Takke for oss. Og så skal jeg si lykke til neste år når vi kommer med en ny vurdering. Da avslutter vi her nå i dag, og så er det bare å ta kontakt hvis noen har spørsmål. Den ligger ute på hjemmesiden da. Den ligger ute på bi.no/mbb for Norsk bærekraftbarometer. Da takker vi for i dag.